Fredagshandelen er avsluttet, og nærbutikken på Bjoneroa er stengt. Alene igjen sitter en av de ansatte og gjør opp kassa. Men så kommer en ny kunde inn. En som ikke er en levende sjel. Bjoneroa er en del av Gran kommune og ligger på vestsiden av Randsfjorden, ca. 2 timer nord for Oslo. I bygda bor det ca. 450 innbyggere, fordelt på nesten 200 husstander. Ture Ingvardsen flyttet fra Senja til Bjoneroa i 2003 og begynte å jobbe i butikken 2 år senere. Vi flyttet til Bjoneroa fordi vi hadde lyst på nye impulser og ny plass og nye opplevelser. Vi er veldig godt mottatt. Det er en liten plass, og vi kom fra en liten plass på Senja, så det var nesten som å komme hjem. Så vi trivdes veldig godt fra dag igjen. Og da Turi bestemte seg for å ta over nærbutikken, kom samboeren Per Ivar Dervo flyttende etter. Min jobb er å pusse opp her da, og gjøre det så trivelig som mulig. Og så litt vedlikeholdende i butikken, kjøre disker og... Mesteparten av tida som jeg holder på her, det er jo restaurering og bygging oppe i andre etasjen. Jeg er veldig glad i å jobbe med mennesker, og at det skjer ting rundt meg, og at ingen dag er lik. Så jeg vil si at det er nesten som en drømmejobb, ja. Men arbeidsdagene i den lille butikken forstyrres ganske snart av hendelser de ikke finner noen forklaring på. Vi begynte å merke at det ble mye uforklarlige ting som skjedde i bygget her, allerede i 2005, som vi ikke fant noen forklaring på. Det var ingen som kom ut og ingen som gikk inn, og vi var fortsatt alene i butikken. Så det er jo sånne ting som vi ikke hadde noen forklaring på. Hva er det som plinger, holdt jeg på å si? Det er jo den her. Vi har jo en sensor stående oppi her, da. Samme og... Der, ja! Ja, en sensor sitter på her. Mm. Ja, litt sånn enerverende lyd, tenker jeg. Så du hører den jo veldig godt hvis du er rundt omkring i butikken, ikke sant? Den er ganske gjennomtrengende. Ja. Den er det. Så klart, når vi i utgangspunktet tror at vi er alene, så ser vi ikke alene likevel, for da hører vi likevel at klokka går, og ingen kommer, og ingen går. Men merker du det på noe annet vis? Er det noe annet registrerbart i forbindelse med at denne lyden dukker opp? Ikke akkurat i forbindelse med lyden. Nei. Men vi har jo følelsen av at det er noen som er her og styrer. Hva gir deg den følelsen? Du føler at du ikke er alene. Det er noen som er her. Og det er noen som passer på, noen som rydder. Du får liksom følelsen av at du ikke er alene, rett og slett. Altså. Det kan nesten virke som om den lille nærbutikken får besøk av nattlige kunder. De ansatte opplever ofte at varer blir flyttet på i løpet av natta. Når vi kommer på arbeid på mandag, da er det som oftest mye som har skjedd i løpet av helga. Og da er den siste mannen som går herfra på lørdags ettermiddag, har ryddet i hyllen og sjekket at alt er på plass, og da skal butikken være oppdatert. Men da har vi noen som går her og rydder i helga når vi er borte. Betjeningen finner ost og andre kjølevarer som ligger slengt utover gulv. Og pris og merkelapper bytter plass og forsvinner fra hyllene for så å dukke opp igjen noen dager senere. Her er det blant annet kattematen og kattesanda. Her er jo 5 kilo sekker som står her. Mm. Og der har vi kommet om morgenen hvor sekken ligger omtrent her som jeg står. Ja vel. Mm. Og de er jo såpass tunge, ikke sant? At de skal ikke bare
dette ned, liksom. Skulle denne ramle, så skulle han jo ramle sånn, ikke sant? Ja. Men den er flyttet helt ut hit, sier du? Han har, vi har funnet den helt ut på her. Og dit skal han ikke komme. De gjør ikke det, altså, av seg selv. Han skulle ikke klare å trille heller, liksom. Nei, nei. Så det, ja. Nei, sand er jo ganske enkelt, for den holder konstant i bånd. Det er 5 kilo som skal flyttes på. Ja. Og samme er det med sånne kattebokser som plutselig ligger på gulvet. Og de skal også stå. Hadde du stablet dem i høyden, så kanskje, men nei, gjør ikke det heller. Nei, den står der også. Ja, ikke sant. Og det er en kant her, så det må jo over kanten. Det må fysisk over kanten. Og du finner det på gulvet? Ja. Det skal jo ikke være mulig at varer flytter seg selv. Spesielt ikke varer som skal stå rett opp og ned. Jeg kan forstå det, kan si, hvis det er poser eller noe sånt hvor innholdet kan flytte seg, og det kan ramle ned av den grunnen, men ikke når du har hermetiske bokser som flytter seg og dett på gulvet og, ja, og fortsatt er like heil. Så det skal ikke skje. Men når ting går i gulvet så ofte som de gjør her, er det noen kundene som på en måte også blir vittne til det, eller? Ja, det er det. Det som skjedde var det at kunden var og skulle hente seg en flaske brus, 1,5 liters brus. Og da skjer jo noe helt unaturlig som ikke skal skje. Den far ut med korken foran? Mm, med korka først. Hvor langt da? Ja, i hvert fall 3,5 meter. Så det for jo ganske. Da har du ganske god fart, da. Det er en bra fart for å få den. 1, 2, 3, ut i her. Mm. Kjære vene, den datt ikke bare ned av hylla? Nei, den kom sånn. Den kom susende etter, ja? Ja, da havnet ut på gulvet. Og vi satt jo så på det der borte, og så vi var ikke borti. Nei, så sier jeg, så det, så at ikke du var borti den. Men så det, du så flaska når den kom? Ja. Så, ja. Ja, på siden hadde det ikke vært noe stas å bli truffet av den heller. Nei, det hadde ikke det. Så det er derfor jeg sier liksom, når kundene mine begynner å få sånne opplevelser som vi prøver å flippe bort litt innimellom, så synes jeg ikke det er morsomt. For det er liksom bare en i rekken. Ja. Og det virker heller ikke som om det er fred å få på pauserommet. En lørdag morgen når jeg kom på jobb, så satt jeg inne på kafferommet, for det var såpass stille, og begynte å sortere etiketter. Og jeg var helt alene i butikken. Jeg hadde nesten akkurat åpnet. Så sitter jeg der og driver med mitt. Og så plutselig så hører jeg en plystrelyd som kom på andre siden av bordet, inne på kafferommet i sofaen. Ja, litt sånn. Hva gjør du da? Du... Nei, også av refleks, da, så ser jeg jo selvfølgelig opp, da. Ja. Men det er jo ingen der. Og da begynner jeg jo litt å lure, er jeg alene? Men jeg var jo 100% alene i butikken. Og hvis det står noen og plystrer på utsida av veggen her, så... Det vil jeg ikke høre i det hele tatt. Nei. Det er jo noen som har kontoret rett bak der, og vi hører jo ikke når de kommer med bilen engang, så... Nei. Men var det en kjenner du en melodien, hva skal jeg si? Nei, aldri hørt den før. Nei. Så jeg tenkte jo først at nå begynner den å gå rundt for deg. Men så forteller jeg det til min kollega senere. Jaha. Da forteller hun det at hun har hørt at det er noen som går og plystrer i butikken når hun har vært der alene, hun også. Når du, hvor lenge var det, altså? Nei, et halvt minutt, kanskje. Ok, ja, såpass, ja. Da tok jeg egentlig bare med meg tingene mine og gikk, ja. Det høres jo fornuftig ut. Det er vel sånn de fleste av oss hadde reagert, tenker jeg. Ja. Turid forteller jo at hun rett som der kommer på jobb i butikken i lokalet her, og finner ting som ligger utover på gulvet og sånn. Har du gjort det?
Ja, mange ganger. Og det har jo hendt mange ganger også at Ture kommer til meg etter jeg har hatt seinvakta og spurt hvorfor jeg ikke har gjort jobben min. Fordi det ligger ting på forskjellige plasser og sånne ting. Nå blir jeg litt frustrert da, for jeg liker jo ikke å bli anklaget for ikke gjort jobben min, og jeg vet at det er det siste jeg gjorde før jeg gikk. Ja. Men det er ikke bare rot i butikken som skaper frustrasjon for de ansatte. Det er også unormalt kaldt inne, til tross for at varmen står på fullt. Men de merkelige hendelsene begrenser seg ikke bare til butikken. I leiligheten til Turi og Per Ivar i etasjen over skjer det også mye de ikke forstår et fnugg av. Jeg har holdt på inn på badet og holdt på å snekre der, og så la jeg hammeren fra meg. Det er jo veldig merkelig nå, så når jeg står med hammeren i handen, og så slipper jeg den fra meg på gulvet, og så hammeren borte. Den var jeg søkt borte, og jeg gikk bare ned i butikken og tok meg en kaffekopp, og når jeg da kommer opp igjen, så ligger hammeren der. Ja, den forsvant på øret? Forsvant bare mens jeg holdt på. Rett ut av nevene, nesten ut av nevene på meg. Jeg la den på gulvet ved siden av meg, og borte var den. Og hvordan den er kommet tilbake da? Og hvordan den forsvant, og hvordan den er kommet tilbake? Det må noen andre fortelle til meg. Ja, det må gjerne fortelle meg også. Og det som skjedde med noen lange planker han hadde satt opp langs veggen i gangen, går rett og slett ikke an. Jeg holdt på, jeg hadde jo revet her da, og masse ut av veggene her, og det var jo solid material. Og 4-tom-4 var den bygd med de veggene som var her, de gamle veggene. Og de 4-tom-4, den stablet opp her imot hjørnet her. Så jeg holdt på badet da, når det skjedde der, og det var, så hører jeg helsingen smell bak meg. Da var det 3-4 sånne 4-tom-4 som ramlet inn på rommet ved siden av. Da. Så det vil si at materialene, 4x4, 250 meter, ja. har liksom, altså det har blitt vridd rundt og gjennom her, gjennom inn døra. Her. Døra som sto der, ja. Det er jo ikke mulig. Ja, så hadde de ramlet ned, og de hadde tilgang her, da hadde de skjønt det, men... Når jeg lå inn der, da ble jeg kald ned over ryggen. Ja. Nei, men uansett, hvis det detter sånn, altså, det er jo ikke mulig. Altså, det har blitt flyttet på, ja. Lett og slett. Jeg trodde ikke det gikk. Det er mulig at det kan skje, men ting skjer og helt uforklarlig. De som har arbeidsdagen sin i butikken klarer rett og slett ikke å finne noen forståelig sammenheng til det de opplever. Men ting skjer jo ikke uten grunn. Og hva eller hvem det er som forårsaker fenomenene, blir etter hvert det store spørsmålet. Det var jo litt småekkel, kanskje, når jeg visste at jeg var alene, og fortsatt var det noen som stod der og pratet. For meg føltes det ut som han stod bare rett bort for meg, men jeg så jo ingen. Visking og tisking? Ja. Jeg sa, som bare sånn, ja. Men stemmer? Det stemmer, ja. Nei, herregud, er det noen som driver opp med meg, tenker jeg liksom, så det må jo være her, det må jo være folk her. Og jeg går ut i pantbua her ute, og ingen der, og går ut på rampen på baksiden av lagret, og ikke en sjel på yttersiden, ingenting. Nei, det er mye etter hvert som savner noe vettig forklaring her, Fordi. Ja, det gjør det. Når det blir så mange ting, ikke sant? Det har vært bare en eller annen sånn små ting som har skjedd, at det har vært noen varer som ramlet ned, sånt, så har vi kanskje ikke gjort så mye anmerkning i tatt, ikke sant? Men når det blir så mange hendelser, og over forholdsvis både kort og lang tid, så
Ja, begynner man jo å lure. Og en kveld mørket har senket seg over Bjoneroa og den lille nærbutikken, skjer det noe som setter en støkk i Kristina. Den verste opplevelsen jeg har hatt i butikken, det var en fredag kveld, rett etter vi hadde utvidet åpningstidene våre. Klokka hadde akkurat bikka 6, jeg regner med at den var rundt 6:30, og jeg satt da i kassa. Og jeg trodde jeg var alene. Og da plutselig hører jeg akkurat som det er en handlekurv og en person som går rundt i butikken og handler. Akkurat som den tar og legger varer i kurven sin. En sånn enn du hører, ikke sant? Ja, en sånn. Det bråket temmelig av de også. Så en sånn enn er på vei rundt i lokalet her, men den er bare usynlig da? Ja, jeg vet ikke. Ja, for du ser jo ikke noe handlevogn. Nei. Og den lyden kommer igjen. Og jeg går jo og sjekker igjen om at det er noe der. Og det er det ikke. Så skrur alle viftene på maskinene seg på en gang. Og det blir en veldig ubehagelig stemning i hele butikken. Og da ser jeg bare en skygge som bare forsvinner rett forbi meg her. Alle vifter, alle maskiner, altså det er... Det er første gangen jeg har blitt ordentlig redd på jobb, og da ringte jeg kollegaen min og sa at nå må du komme ned, for jeg tør ikke å være her alene lenger. Nei. Det er også den eneste gangen jeg ringte etter noen, for jeg ikke hadde gjort å være her alene. Og når denne skyggen hadde forsvunnet, altså ble det stille? Eller sluttet den handlevogna å gå, eller fortsatte det? Ja, altså handlevogna og den handlinga da, rett og slett, det ble jo borte. Men viften sto jo og gikk. Det var jo fortsatt ubehagelig å være her, men da var jo jeg blitt ganske skremt. Ja, det vil jeg tro. Så pulsen min gikk jo 100, så da... For meg som sjef er det jo ikke noe spesielt morsomt å høre at de ansatte ikke liker seg å være alene på arbeid, for de er alene på jobb store deler av dagen, og må ta ansvar for de ting som foregår og skjer. Så det er ikke noe morsomt å høre at de synes det er ekkelt å rydde og være alene her liksom på kveldstid, spesielt etter at det blir mørkt. Og det begynner å skje uforklarlige ting rundt omkring i butikken. Klarsynte Anne-Kristine Augestad er satt på saken. Vi møter henne på Jevnaker uten at hun har fått noen opplysninger om hvor hun skal, hva som skjer eller hvem de berørte er. I alle fall ikke av oss. Ja, sånn er det med... Med intuisjonen, er radaren skrudd på? Jeg var litt i tvil i dag. Åh? Var det, ja. Så, men det første jeg fikk opp, det var at jeg hører masse lyder, som vanlig. Jeg hører jo alltid mye lyder. Og så ser jeg hyller, masse hyller, så det kan virke som det er ting som skjer rundt i her i hyllen, at det er noe som flyttes på, eller jeg vet ikke, er det en arbeidsplass, eller... Det er akkurat noe om det nesten kan suse litt ting gjennom lufta. Og, men så ser jeg også at jeg skal gå opp en trapp som om det er inn til en vanlig bolig. Så disse to tingene her ser jeg rett etter hverandre da. Ja. Ja. En butikk, sånn, sånn, ja. Men da skjønner jeg jo hvorfor jeg fikk opp litt hylle og sånn. Mm. Kjenner du at det er noen som har blitt veldig redd her? Mm. Så det blir spennende å finne ut om
det virkelig er ting som suser gjennom lufta. Sammen med sine ansatte opplever paret som både bor og jobber under samme tak i Bjoneroa på Hadeland en rekke uforklarlige hendelser i bygget. En sånn enn du hører, ikke sant? Ja, en sånn. Det er første gangen jeg har blitt ordentlig redd på jobb, og da ringte jeg kollegaen min og sa at nå må du komme ned, for jeg tør ikke å være her alene lenger. I et forsøk på å finne en sammenheng har vi tilkalt klarsynte Anne-Kristine Augustad. Dette her, den aktiviteten de har her inne, tror jeg har noe med et verksted å gjøre. Og dette forstår jeg ikke helt. Jeg klarer ikke å sette de bitene sammen. Men det kan jo hende at det er et lite verksted her da. Det må vi jo finne ut. Men jeg tror jeg skal ta, så vi kan gå litt på baksiden og kikke litt. Ja, det er en mann her med en hatt. Som virker som det er en sånn skogsarbeiderhatt, en filthatt. Det er akkurat som om han har hatt å gjøre med hele området her, og skogen, hører jeg nå. Men han er litt sånn langt borte, så jeg får ikke helt tak på han. Han er ikke så veldig nært opp til meg. Han er litt langt unna. Jeg hører bare nå. Det tror jeg er han mann. Jeg må flire, altså min verden er litt koko. Jeg hører bare rot. Men skal vi gå inn og se? Skal vi gå inn og se? Ja. Du sa opp en trapp til en bolig, Anne-Kristine. Ja, jeg sa jo det. Nå skjønner jeg jo hvorfor jeg sa det. Når hun kommer inn, har Anne-Kristine fortsatt kontakt med mannen hun fornemmet på utsiden. Han har jobbet i skogen med skogsarbeid. Han viser en øks at han tar bort kvister. En gang så har han fått et ganske kraftig kutt, forteller han. Men det gikk bra, sier han. Han må ha tilhørt området her, i hvert fall. Om det ikke er her, så er det. Åja, at han har bodd i nabolaget? Jeg kan ikke si for sikkert om det er det her huset. I tillegg til mannen som skal ha en tydelig forbindelse til nærområdet, får Anne-Kristine også til seg en kvinne inne på kjøkkenet. Men det er her. Her er det veldig, veldig... Det er for at hun er her. Altså, her er hun kjempeaktiv. Hun ville ikke dø. Hun hadde mye ansvar i livet sitt som hun syntes det var vanskelig å slippe. Hun jobbet hele livet sitt. Hun pleide å gå veldig langt. Jeg får opp et navn som jeg blir bedt om å være oppmerksom på, men om det er hennes navn, eller om hun... Jeg ber meg å være oppmerksom på det navnet, det vet jeg ikke. Men det er et kort jentenavn med A. Det er veldig en eller to A. Jeg tror kanskje det er to. At det er Maja eller Maria. Men ikke heng deg opp i eksakt det navnet, for dette er jeg ikke sikker. Men jeg kjenner at hører bare de vokalene, A, er veldig sentralt. Det kan hende at hun er mer knyttet enn dem som bor her. Eller noen mennesker i huset. Skal tro om ikke det er hun, faktisk. Det var et veldig snilt menneske, det her, og masse, og veldig stort hjerte. Og hun var ikke en sånn person som var nødt til å diskutere ting bare for å ha rett. Eller, hun kunne la ting ligge og gå videre. Hun kunne slippe ting og gå videre, forteller meg. Og veldig raust menneske, og hun var veldig flink til å lytte til andre. Hun viser også at alle kom til meg. Det var mange som ville komme til henne fordi at hun tok imot folk på den måten. Vi går ned i butikken i etasjen under.
hvor det kan virke som om det er mest uforklarlig aktivitet. Kan jeg gå ut her? Nei, her er det stengt. Oi, akkurat. Ja, den her, ja. Akkurat, den her lyden, den går også litt sånn amok noen ganger. Mm. Som om det kommer noen som ikke er her. Det kjente jeg nå. Når vi i utgangspunktet tror at vi er alene, så ser vi ikke alene likevel, for å høre vi likevel at klokka går, og ingen kommer, og ingen går. Det er også en fornemmelse. Jeg sitter her, så får jeg lyst til å løpe bak og sjekke. Og se, som om det er at jeg hører at det er noen der. Hvor er bak? Altså. Bak på det pauserommet, kanskje. At jeg hører noen, at jeg, eller bak hylla. Altså helt bakerst i lokalet. Da får jeg lyst til å løpe og se hvem er det som er der. Jeg hører lyder fra varer, som om noen legger varer inn i en kurv, eller at liksom, kanskje krasling av en pose, eller... Men fortsetter å handle etter sin død, er det det du sier? Det er jo veldig spesielt, liksom. Det er... Det kan jo tyde på at det kanskje finnes en dimensjon hvor man ikke er helt klar over at man har forlatt jorda. Det må fortsette som før. Fortsette med sine daglige gjøremål, på et vis. Ja. Mm-hmm. Som å gå på butikken, ja, det er veldig rart. Sånn. Ja, de hører den her lyden. Og det er en veldig sterk mann, kjenner jeg nå. Og det kan være han skogsarbeider som hadde ikke han en... Altså, han var en skogsarbeider. Ja, han hadde en hatt, så det er en sånn... Det er han som de springer litt sånn etter for å se. Som leker gjemsel med dem. Ja. Jeg skal bare gå litt rundt her og så se. Anne-Kristine fanger også opp flere skikkelser i butikken. Så her er det en høy, ganske høy skikkelse som er veldig aktiv akkurat her. Jeg ser en gammel dame med en hatt på hodet. Og hun pleide å komme hit med sparken sin. Men en er tydeligere enn de andre, sier hun. En mann hun mener kan ha et eierskap til butikken. Kanskje også det bygges i høyden. Jeg føler nå, når jeg ser oppover armen, at det er en mann. Jeg ser at det er i skjorta, og jeg ser buksecellen nå. Jeg kjenner også at det var noe stramt rundt armen her. Kan jeg kjenne at det var som om det var en strikk her, eller noe som holdt? Jeg får også en sånn litt sånn rar caps på hodet. Sånn kjøpmannscaps, altså sånn... Hva er det du gjør nå? Nei, det er jo fordi at jeg er inne i dette her og skal rydde hele tiden. Men jeg får en sånn følelse at jeg er nødt til å rydde hele tiden. Det er 5 kilo som skal flyttes på. Ja. Og samme er det med sånne kattebokser som plutselig ligger på gulvet. Jeg får opp at den på den andre siden ikke skiller mellom type katt. Mat, at her har du liksom kjøtt og ann. Sant? Fordi at det skal stå... Det skal ikke ta så mye plass. Det følte jeg også bort med melka. Sånn får jeg det. At det skal stå... Sånn, tett, sånn. Oksekjøtt, ann. Men hvem er det du håper å si, rydder på vegne av? Er det mannen med skjortestrikkene, eller er det den svære mannen som... Nei, det her er han med skjorta. Nå kjenner jeg de her skjortearmene. Han er her hele tiden og prøver å ordne opp. Og det er akkurat som jeg føler at det nesten har vært hans butikk. Han har i hvert fall hatt et veldig sterkt forhold til butikken. Det er ikke han som går rundt og handler, i hvert fall. Det er han andre, han høye. Så... Det er jo ikke sant. Jeg får sånn følelse av at det er jo fryktelig her. Altså, det er helt forferdelig, sånn som det ser ut her. Under krigen, sa han, det var en forferdelig tid. Da
kan det virke som om han på overflata har hatt rent mel i posen, men han har hjulpet folk som han ikke skulle hjelpe. Han er med på å hjelpe motstandsbevegelsen da. Jeg får 30-tallet. Jeg ble vist nesten et flyfoto nå. Og det flyfotoet er tatt, for du spurte etter noen årstall, og det flyfotoet er tatt på 1930-tallet, tidlig på 1930-tallet. Ok, så får jeg også tallet 17, om det er 17 år at han har hatt å gjøre med drifta her såpass lenge. I dag har vært en litt sånn tung dag å jobbe med de på den andre siden, for ingen av dem har vært skikkelig sånn som de kan være. De har vært ganske sånn fjern, langt borte og litt vanskelig å få tak på. Hei. Velkommen. Anne-Kristin har søkt seg ferdig i huset og tar imot Turi, Kristine og Per Ivar for å fortelle hva hun har kommet fram til. Det som var gjennomgående, som jeg hørte hele tiden, at det er veldig rotet her. Og dem som er her vil at dere skal rydde litt opp da. Ja, det var bombe. Både oppe og i lagerrom. Og... Som jeg sier, det har vært butikker siden 1920. Ja, så det er jo noe som jeg har kommentert egentlig siden jeg begynte her i 2004, at her er noen som går og rydder, som vil at som synes det er for rotet. Så forteller Anne-Kristine om kvinnen på bildet oppe i leiligheten. Hører bare de vokalene. A. Er jeg veldig sentral. Kan jeg ikke si om det er Maja eller Maria, men det er et kort navn med to, med en. I hvert fall en eller to A. Det er hun som er bildet av inne i skapet. Hun heter Anna Maria. Da er det hun. Og hvem er hun? Min mamma. Akkurat. Og derfor jeg så at du fikk en reaksjon. Var hun et veldig varmt og godt menneske? Ja. Hun er alle noe ondt i henne. Hun var snill som dagen mellom. Ja, hun fortalte meg det at hun hadde en evne til å få andre til å føle seg vel. Ja. Hun var et omsorgsmenneske på sin hals. Og hun kom alltid sist. Altså, alle andre skulle ha det bra. Ja. Så kunne hun tenke på seg selv til slutt. Anne-Kristine fortsetter med skogsarbeideren hun hele tiden har hatt kontakt med. Og kjøpmannen hun opplever går og rydder i hyllene. Altså, ikke rota til, men det blir ordnet og ryddet opp i. Da begynner jeg med å tilkalle alle de lys og de gode kreftene i universet. Så begynner Anne-Kristine prosessen med å føre det åndelige nærværet over til det hun kaller den andre siden. En dimensjon parallell til vår. Nå lager jeg en portal med lys mellom oss. Hun sier på en måte ha det til deg, så hun tar farvel med deg nå. Og jeg tror, det er sånn som jeg får det fra hun nå, så sier hun at hun kommer til å komme tilbake og passe på av og til. Nei, hun, vet du, hun har ikke tenkt å dra noen plass. Nei, det kjente jeg nå. Det har aldri opplevd maken. Hvis dere har lyst til at hun skal være her, så kan hun jo egentlig bare være her og bare passe på dere. Men at dere ikke får noe ubehag av henne, det som hun hang fast i. Det var bare godt, så det er ikke noe, ikke noe ubehag. Hun kommer til å være her som en sånn skytsengel og passe på dere alle tre. Anne-Kristine sanset flere personer som hun mener kan knyttes til forstyrrelsene i huset. Men aller først tar vi en kikk på byggets historie. Nærbutikken på Bjonerua ble åpnet i 1920 som en del av Norges kooperative landsforening og har vært drevet som dagligvarebutikk fram til i dag. Anne-Kristine fikk det for seg at det også skulle være et verksted knyttet til bygget. Men vi finner ingenting som tyder på at det har vært tilfelle. Den klarsynte får også fornemmelsen av to menn. Den ene beskriver hun som en høy og kraftig skogsarbeider med forbindelse til nærområdet.
og den andre en som skal ha drevet butikken i 17 år. I tillegg til at det skjedde noe av spesiell betydning for ham i løpet av krigen. Vi har ikke så mange konkrete detaljer å gå etter denne gangen. Men jeg avtaler å møte Ole Hurum, som har jobbet i butikken i 47 år. Og kjenner lokalhistorien svært godt. På spørsmålet om hvem skogsarbeideren kan ha vært, er det flere som kan passe til de generelle beskrivelsene. Likevel trekker Ole Hurum fram en mann ved navn Nils Struksnes som den mest nærliggende. Nils Struksnes ble født i 1897, og var en svær og kraftig mann, omtrent som Anne Kristine beskriver. Han jobbet med skogsdrift, samtidig som han også var postbud i bygda. Gården hans lå bare 2 kilometer unna butikken. Vet du om Nils hadde ødelagt hånda si, skadet seg en finger eller et eller annet? Nei, men det kan godt tenkes. Han var veldig sånn, ja, det var fælt å jobbe med sånt grovarbe og sånt noe, altså. Hadde verksted oppe der, hadde han noe. Så han hadde verksted, altså? Ja, han hadde verksted selv. Som, ja, som hadde litt ved veggen der. Men uten flere spesifikke kjennetegn å se etter, er det umulig å slå fast om Nils Struksnes er skogsarbeideren Anne Kristine fikk en fornemmelse av. Men hva så med mannen Anne Kristine mener sto for driften av butikken en gang på 30-tallet? Han har hjulpet folk som han ikke skulle hjelpe. Så får jeg også tallet 17, om det er 17 år at han har hatt å gjøre med driften her såpass lenge. På 30-tallet, hvem var det som drev butikken da? Det var han, Ola Myhre, da. Hvor lenge drev han? Ja, det ble ikke så lenge det da, vet du. For han ble arrestert. Det, ja. Hva for noe gærent hadde han gjort, hadde han sagt? Ja, nei, det var jo nazister, jeg vet du. Det ble arrestert alle sammen som var nazister. Da ble han jo borte lenge, satt på grid i dem, alle sammen. Det viser seg altså at Ole Myhre drev nærbutikken på Bjonnerua fra oktober 1927 til mai 1945. I 17 og et halvt år. Akkurat slik Anne Kristine fornemmer. I offentlige dokumenter kan vi lese at Ole Myhre i 1936 meldte seg inn i Nasjonal Samling. Og i landsvikoppgjøret i 1945 ble han blant annet dømt for angiveri. Men i sin forsvarstale insisterte han på at han var uskyldig. «Jeg har kjent til folk som har hatt ulovlig våpen og radio», sa han. «Og som har vært ettersøkt og ligget inne på hytter». Men jeg har ikke sagt ett ord om det. Men dommen ble like fullt stående. Fire uker har gått siden vi var i Bjonnerua sist. Og jeg er spent på å høre om Turi, Per Ivar og Kristina har merket noen forskjell. Da er jeg jo selvfølgelig nysgjerrig på hvordan det går her, om dere merker noen forandring. Turi? Ja, det gjør det. Vi har fått et helt nytt bygg. Vi har fått et helt nytt tilværelse. Her er det blitt varmt. Vi går ikke å fryse lengst inn i skjæra lenger. Det tenkte jeg på også. Mm. For forrige gang så synes jeg det var så kaldt her. Det er jo ikke det i dag. Nei, ikke det. Vi har kunder som kommer inn og sier at det her er mye varmere. Tidligere kunne han suttet inn på kafferommet og frøsse, liksom grøsse, liksom, synes det har vært kaldt. Men nå er det sånn, nå kan han klære seg jakka og sitte i dykke kaffe uten å ha ytterklærne på seg og føle at han fryser. Og nå har jo varene sluttet å flytte på seg, og varene ramler ikke ned lenger. Og, så noe har jo skjedd. Kristine, du da, har du jobbet her noe særlig det siste? Ja, jeg har jobbet litt, og jeg slapper mye mer av. Det er en helt annen atmosfære her. Jeg er veldig på vakt, jeg kjenner jo det, for det er jo sånn instinkt man har fra før. Men det er sånn, jeg får være i fred. Det er ikke noen som står og passer på hva jeg driver med lenger. Men så ble dere jo enige om, i hvert fall du og Anne Kristine, om at moren din, som angivelig også på en måte skulle være her, skulle få lov å bli. Ja,
Hun skulle få det. Absolutt. Absolutt. Vi er veldig fornøyde, i hvert fall. Vi takker dere veldig for at dere ville tatt turen. Og takk for at vi fikk lov å komme på besøk. Takk det samme. Kunden har alltid rett, heter det i servicenæringen. Og skal du tro Anne-Kristine Augustad, har noen av dem tatt seg retten til å fortsette å handle selv etter sin død. Men nå kan det se ut som de har gått ut av butikkdøra for siste gang. For det har blitt stille, rolig og varmt her inne, sier de ansatte. Så spørs det da om de klarsynte alltid har rett. Det får du nesten avgjøre selv. Takk for i kveld.